Ja, jeg stikker den igjen. I boken til alle disse penne, så gjorde dere bruke av denne barn. Jeg skjønner det bare stikker den. Mamma, du gjorde den ikke? Nei, jeg er ikke til det. Nei. Mamma, du er den enda Ja, men gud. Signora, signora. Grazie. Guarda già, guarda. Grazie, grazie mille. Cos'è? Tu hai figli già, hai visto?